La meg innledningsvis vise til saksordførers innlegg, og også til siste innlegg, som hadde en slik bredde at man kan alltid være enig i noe av det som ble sagt. Både bekymringene og den meget optimistiske avslutningen. Jeg må nok si at jeg ikke deler noen av ytterpunktene. For jeg tror ikke en kontrollhøring kan sikre oss et godt sykehus. Det er jeg helt sikker på. Men det kan belyse en del av prosessen, og det har den gjort. Selve høringen og behandlingen i komiteen brakte lite nytt frem om prosessen. Jeg er enig i at den ga et helhetlig og interessant bilde av prosessen, men ikke noe lite nytt, bortsett fra det som kom frem ved en tilfeldighet under avslutningen av høringen. Det skal jeg komme tilbake til, altså det som gjelder ventelistjuks. Men hvis jeg skal gjøre et forsøk på å gi et inntrykk av hvorfor det har gått delvis galt, hvorfor prosessen har vært mer komplisert, mer utfordrende enn nødvendig. Også satt pasientsikkerheten i fare. Ikke mer enn det, men det har vært problemer. Så må jeg si at det er 3 forhold som jeg tror teller med. Det mest åpenbare er at IKT-systemet burde vært på plass først. Det er jeg enig med representanten Kolberg. Det gikk gærent på alle mulige måter. Og det er jo ganske underlig, fordi at norsk offentlig sektor har jo en serie skandaler å vise til, og kunne ha lært av skandalene. Innenfor helse og sosial har man hatt en serie anskaffelser av IKT-systemer som har gått jevnt galt og kostet mye penger. Det hadde vært mulig å lære enten av disse eller av andre sykehus hvor det har gått godt. Det finnes også eksempler på det siste. Så Helse Sør-Øst har valgt en organisasjonsform på sin IKT-anskaffelse som er egen. Det ser jeg lite begrunnelse for, og det er åpenbart en hovedårsak til at de problemene som senere meldte seg. Det andre var at man i ettertid betraktet så burde man hatt mer av bygningsmessig integrasjon på plass før prosessen om fusjon ble startet. Man har slitt med mye bygninger, gamle bygninger, uhensiktsmessig plassering og en avdeling som må jobbe på forskjellige steder. Det har skapt mange praktiske problemer, og det hadde vært klokt i ettertid betraktet, eller jeg legger til det, kanskje å vente litt med å starte prosessen og ha et mer på plass før prosessen ble kjørt i gang. Det var det andre moment. Det tredje moment ser mer politisk til statsrådens ansvar. Det hadde, tror jeg, vært klokt om statsråden litt tidligere hadde startet sin mer intense overvåking av prosessens gang. Det er lett å si i ettertid, men systemet er i alle fall slik at statsråden har det ultimative ansvaret og har alle fullmakter til å gi ordre nedover. Det er det ingen tvil om. Man kan si mye om systemet ellers, men at statsråden har mulighet til å gi ordre, derom hersker ingen tvil. Og den mer intense overvåking av prosessen hadde vært en fordel å starte tidligere. Det er i ettertid betraktet det man kanskje kan bli klok av. Kanskje kan man lære litt av det. Men dette er jo en prosess med en sammenslutning som det ikke finnes maken til ellers i Norge. Men noe kan man lære. Jeg er enig med Martin Kolberg også i 2 andre observasjoner. Det er skremmende å observere den totale mangel på kommunikasjon som eksisterer i et system der de ansatte hevder at de år etter år har rapportert om ventelistjuks og ikke blir hørt. Og samtidig få avdekket gjennom revisjonsrapporten at nei, hverken tidligere 2 nevnte direktører eller nåværende direktør ved OUS har visst eller fått rapporter. Her er det med andre noen som ikke taler sant, eller noen som går rundt hverandre. Mangel på kommunikasjon er den mest diplomatiske fremstillingen av det som jeg tror det er mulig å gi. Det skremmer meg også, i likhet med representanten Kolberg, at det avdekkes en så systematisk fryktkultur ved deler av universitetet og deler av OUS, som det her er nevnt i innstillingen. Det rapporteres fra de ansattes organisasjoner. En fryktkultur er ikke et godt grunnlag for god kommunikasjon, og ikke et godt grunnlag for god pasientbehandling. Ventelistjukset kom altså opp ikke som følge av komitébehandlingen,
men på grunn av en TV 2-reportasje. Det var mulig at den var initiert av komitébehandlingen. Det er ofte slik nyheter kommer frem. Men det er skremmende å sitte og observere at dette dukker opp fra media og ikke internt i systemet. Dette burde vært avdekket i sykehusets eget system, ikke av media. Det er sagt av konsernrevisjonen, og jeg legger det til grunn, at regelverket er uklart og trengs en overhaling. Og det er en samlet komité som forventer at statsråden vender tilbake til Stortinget med forslag om et forbedret system og et forbedret regelverk. Det henger ihop. Regelverket må være så klart at det kan praktiseres, og praksis må også i tillegg gjennomgås. Til slutt bare dette var representanten Kolberg som sa at det er blitt stillere i stua. Jeg antar at det er et overført begrep på det offentlige rom om pause i prosessen. Det er vel egentlig ingen som har ønsket pause i seg selv, men man har fått varsler gjennom media som har vært urovekkende. Denne høringen har på en måte bekreftet, og på en annen måte avkreftet en del rapporter. Men det er i hvert fall slik at statsråden har et ansvar for å følge med hvis hun får nye rapporter fra Helsetilsynet eller fra fylkeslegen, og rett og slett beordre en delvis pause. Jeg mener å huske slik etter å ha hørt statsråden ved utallige anledninger i Stortinget forklare at hun er innstilt på å gi en ordre om et annet tempo hvis det viser seg grunnlag for det. Og det har jeg lyst til å si at statsråden har alle fullmakter fra Stortinget til å eventuelt ta pause i prosessen hvis det viser seg at det går ut over pasientene. Og da er det de faglige rapportene fra de faglige organer som må legges til grunn, og ikke tilfeldige medierapporter. Så den fullmakten har statsråden, selv om det ved tidligere anledninger har vært drøftet med intensitet om man skulle pålegge et lavere tempo. Jeg oppfatter det slik som at den nye ledelsen også ved OUS har vel egentlig lagt opp til et noe lavere tempo, ved at man fortsetter innenfor eksisterende bygningsmasse, og har noe lavere ambisjon om tempo, men jeg oppfatter også slik at statsråden har et pålegg fra Stortinget om å følge godt med i forhold til pasientsikkerhet på alle mulige måter. Og jeg legger vekt på, det som også Kolberg gjorde, ansattes medvirkning er helt nødvendig for å få denne prosessen til å lykkes.